Den er veldig vanlig. Ja, jeg har ikke det. Det er ikke noe jobb dere liker. Nei, det er ikke noe jobb dere vanligvis liker. Bare flagget. Ja, men så skal du slippe hvis jeg vil. Men bare Arne, det er det jeg har. Arne er lagt og så... Ja, da ønsker vi velkommen til Asker stadion, til treningskamp mellom Asker og Skeid her på Føyka, rett ved Asker sentrum. Kampstart er om cirka 5 minutter. Og forventet startoppstilling på Skeid, det er Ida Lysgård i mål, Tom Skogstrud, Mansour Gay, Ayub Alesami og Ridwan Essa i forsvarsrekka. Henning Tønsberg Andresen, Jens Bråten Rongved og Bilal Al-Sabag på midtbanen. Og i angrepet har vi Mustafan Hassad Ahmad, Erik Stafford og David Hiksen. Hassan Yusuf og Andreas Norheim er skadet. Uvisst hvilke skader de har. Men Dreni Ademai er på liten tur innom sykehuset med... Noen problemer med spiserøret har jeg fått høre fra lagleder, så vi får håpe det ikke er noe alvorlig. Han virker i hvert fall pigg på bildet han la ut på Facebook her om dagen, så vi ønsker han god bedring. Kanskje han kikker på denne versen også, så vi får ha god bedring, Drenning. David Tavakoli spiller ikke i dag, han måtte visst på jobb. Han sendte det. Så har vi en prøvespiller fra Tromsdalen på innbytterbenken i dag. Det er Mathias Jonsen. Så det blir spennende å se om han kommer inn. Og vi har jo mange nye spennende spillere på A-lag til Skeid i denne sesongen. Og treningskampene hittil har jo gitt gode resultater. Vi slo Fredrikstad 3-0 borte, Hulkisa 1-0 borte, Strømmen tappte vi 3-2 for i LSK-hallen. Og så slo vi KFM 3-1 på Ekeberg, og nå sist så ble det tap 2-1 i Raufoss-hallen for Raufoss. Så, men alt i alt, mye godt spill, laget skaper mye sjanser. Og det ser veldig bra ut foran denne kampen og for sesongen som helhet. Asker har hatt noen treningskamper de også. De har 1-0 over VIF, 3-3 mot Mjøndalen, så tappte de 7-3 for Eidsvoll-Tul, og så slo de Bærum 2-0, og spilte 1-1 mot Alta og 0-0 mot Finnsnes. Kommer lagen inn. Dessverre ikke fått lagoppstillingen til Asker, så den kan jeg dessverre ikke gi dere. Det ser ut at laget er de som har blitt oppgitt når det gjelder Skeid.
har lagene fått gjort noe av pep-talken, så da kan vi sette I gang. Det hvis Asker som starter ballet her. Venter vi på linjemannen som skal sjekke målet til Asker. Og der ser det ut å være I orden. Nå setter dommeren I gang. Klarert den til en stabelspiller, men Rongved plukker opp og alle sammen spiller tilbake til Scheidskeeper Lysgård. Som sleiver den utover sidelinja. Bra mulighet der til Asker. Det det som sjanse. Ser Erik Stafford, Oscar Skipper der. Det har vært en tendens til Scheids spill I år å presse motstanderen høyt opp på banen og gå på returer og utspill og så videre. Det har vært til nesten gitt skåring. Mot KFM gjorde faktisk også det. Skogsrud, kaster. Som sagt har jeg ikke fått noen dagoppstilling på Askerspillerne og veldig dårlig på Askers lag, så jeg ber om unnskyldning for at jeg ikke kan redegjøre for hvem av de som har ballen til hver tid. Bra spill her, Asker. Kommer inn I midten. Hello.
Ser ikke åpninger I Skeids forsvar. Prøver å se på venstrekanten, men Issa får berørt den. Sami som fikk ryddet opp og skulle etablere seg på Skeids halvdel. Der. Går til dørlinja. Kommer skuddet, like utenfor. Bra sjanse der til Asker. Vi har spilt 5 minutter og 20 sekunder. Den opp mot Stafford, som ikke får ut av den. Ut fra Hiksen faller Erik Stafford. Kommer Asker igjen. Fikset et ulite grep på denne kampen. Fint småspill. Kom innlegget. Issa renser unna. Passning over til venstre. Får Al-Sami den ut. Litt bedre presisjon der Asker, så kan den bli farlig. Kommer det igjen. Ja. Inn til Lysgård som kastet seg trent. Stafford som fikk en smell her. Ny
nysigneringen. På dagersiden blir det også klart at en Hønefoss spiller Moruane Moji og så klar for seg en kontrakt. Spilte på Hønefoss I fjor. Han en spennende spiller. En annen stille som på benken I dag. Raskere igjen. Kommer liksom ikke gjennom Scheids mur her hittil. Bare rongled med den. Og bare slå unna, og Aske kan begynne på nytt. Litt over 10 minutter og 0-0 her på Føyka stadion. I Asker. I denne treningskampen. Sesongoppkjøringen for årets PostNord-liga. Hvor disse to lagene også møtes. Så dette blir en fin styrkeprøve på hvordan de står til hverandre. Selv om treningskamper treningskamper. Mye prøves ut og feiles og justeres. Ser Bilal Al-Sabag med rød topplue. Han kommet opp I A-salen fra juniorlaget denne sesongen. En spennende spiller. Det også. Rommen blir tatt der. Greie. Skogsrud. Opp mot Tiksen. Kommer seg fri. Kommer han inn I 16. Nei, mistet ballen. Nei. Liten ut til Bilal. Som finner Stafford her, men han var ubalanse. Ressa igjen. For Andresen. Henning Tønsberg-Andresen toppskårer faktisk hittil I treningskampene med 3 fulltreffere. Hva skjedde der? Kom I heksen! Like utenfor. Bra mulighet for seg der til å ta ledelsen 1-0. Snart 14 minutter. 0-0. Amen.
Lang ball opp, men dårlig adresse på den fra Askers side. Vida Lysgård skal spille ut. Rommet slår opp mot Stafford. Han skulle la den gå ut til den gikk ut innkast. Traff cornerflagget og gikk ut til innkast for Asker. Han skal komme på en kontring. Se hvor helhjert han blir. Det bra balanse. Yksten presser den. Får lagt den ut til nummer 11. Som går via tøvspannadressen og til corner. Fikk seg en smell der også. Tøvspannadressen. En av årets nykommere i Scheid. For Asker. Inn I feltet. Renses unna opp mot Hiksen. Tøst på adressen igjen. Vi tar med Oli. Kjenn stil. Gjort mye bra med laget I år, Tom Nordli. Den skal du ha. Ser veldig positivt ut. Og Scheid har jo ambisjoner om å rykke opp I Obos-ligaen, men jeg spørs om akkurat det realistisk I årets sesong. Noen gode treningsresultater garanterer jo ikke akkurat at et lag gjør det bra I serien. Men gir dem en pekepinn, og det har de gjort for seg. Han går opp mot høyrekanten. Skogsrud inn til Lysgård, som Her den. Stafford bommer på den headingen. Litt Hawaii-fotball her nå. Ut og kjør. Og 0-0 står det altså her. Spilt 18.42 på Asker stadion. I denne sesongoppkjøringen for begge lag. Fin spillforhold. Stop!
Brasker, bra kombinasjoner. Ut på høyre. Prøver et skudd. Går rett I Al-Sami. Og Essa får klarert den ut. Geie opp mot Eksen på venstre kanten. Aske bryter. Få frisparket selv om han var på ballen. Mine Geie. Bra full beina I sammenhengen der. Det var grei. Kommer raskere igjen og får frispark rett utenfor 16. Den kan bli skummel. Skudd og 1-0 til Asker. Fantastisk frispark. Ikke noe å si om det. Det var en skikkelig knallperle. Etter 21-30 så står det 1-0 til Asker. Frispark. Asker har tatt ledelsen her på FK. 1-0 over seg, altså. Rungved inn I feltet. Følges av fire skjeidspillere, Askehøyre-spilleren der. Og de får nytt frispark, og da blir det et kort på Mustafa Hassan. Det en Asker som kjører show her. Presser høyt. Nå holder vi på å få ballen rett I kamera. Det gikk greit. Ledig ut på høyre. Skal han skyte da. Prøver et skudd, men beholder ballen. Presser vekk Essa der. Og den blir Scheid sin kast. Ayúdame, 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 ayúdame
Skulle spille seg fint ut av den forsikringen til Scheid. Spiller den veldig bra. Og nydelig passning inn I feltet, men nå ut igjen. Over til Geie, får Hedda ned, men Asker overtar. Og befriende spark der fra Rangved. Det Asker som farlig her, altså. Forsøker et skudd, men den ble litt for forsluttet, og Lysgård har ingen problem. Inn ut til Asker. 25-20. Få lite til, få frispark, Kriksen. Rogved som vanlig på frisparkene. Inn I feltet. Ja, der var det Olsami. Bra mulighet. Spratt litt feil vei for Scheide. Asker. Jeg holder ballen. Får Scheide frispark. Det Hasan løper inn I en Asker-spiller. Slår seg skikkelig. Ikke fornøyd, hører vi. Det forståelig. Scheid må begynne å skape sjanser her. De har hatt noen, men Asker har hatt mestparten av spillet, og har faktisk vist bedre takter enn Scheid hittil I denne kampen. Og leder fortjent 1-0 på et nydelig frispark. Skogsrud tar det fra høyrekanten for Scheid. Svinger inn. Han skal få rensa unna. Inn igjen fra Bilal. Detter ned hos Tønsberg Andresen. Som dundrer den I kassa. Han dundrer den rett I gol, Tønsberg Andresen, og sitt fjerde. Bra. Bra scoring det der. Litt heldig kanskje at den spretter ned til slik den gjør. Og da vi like langt. Geie fortsetter oppover sidelinja. Og Hyksen mister ballen. Andresen.
Rångveien. Til Essa. Som til manges glede og overraskelse har tegnet ny kontrakt med Scheid. Mange trodde han skulle gå til, til Kongsvinger, men det skjedde ikke. Han ville bli I gamle klubben. Følte han hadde bedre potensialet til utviklingen der, og inn I feltet. Og jeg tror ikke det var så gærent valg. Og det teller selvfølgelig også, ikke minst, at Tom Nordli trener for Scheid. Geie misser. Får fyrt av, men går I en Scheid-spiller. Prøver skudd. Ja, like over. Det en sjanse på den. Den ballen dyppet veldig på slutten. Kunne ha lurt lysskolen her. Slår på direkten igjennom, men ingen gikk på det løpet. Skogsrud slår mot Stafford, som ikke var våken, men der snapper Rangved. Hva gjør Rangved? Spiller inn. Aske får klarert I første gang. Mesa. Nå det Scheid som biter seg fast på Askers halvdel. Bra mulighet der Scheid til å få noe mer ut av den. Mange mann I fart. På den. Her Ampert her. Registrerer en viss Ampertone mellom spillerne. Det har ikke vært noe stygt spill, det har vært noe frispark, men... Innlegg 5-11. Flinke der I Asker I småspillet sitt, men får ikke til noe denne gangen. Opp mot Stafford. Helt alene, ingen å spille til. Kommer Mustafa Hasan, og så snur han og går selv. Hixen. Ja, bra skudd av Hixen. Rett på skuddkeeper. Bedre plassert enn der, så kunne det blitt scoring til Scheid. Så det altså 1-1. 1-0 etter et nydelig frispark etter 20 minutter, 21 minutter. Og utligning ved Andresen. Etter 28. Andresen Milan Halsabag etter han lettere å si Milan kom
kommer raskere og spiller seg fram til 16 meteren gang på gang. Fiks der av Hiksen ut til Rangved, og så over Andresen. Staffan Hassan over til Stafford, nesten. Nå skal vi få det avklart. Fra angrep der, Scheid. Rangved bryter igjen. Han har rasket sin tur. Der går det unna. Det ligger bra samlet. Kommer igjennom der. Ja, alle sammen får rønset vekk den. Før det blir farlig. Ny bølge. Og Tom Skogsrud gir corner på det der. Tom Skogsrud nummer 5 som kom tilbake til Scheid. Fra et opphold I Manchester City. For 7 år siden. Gikk han dit. Der kommer corneren. Ut fra lille Rangved. Fikk hedda den ut. Passning av Bilal der. Kommer Ressa. Dårlig passning. Forsøkte spiller Hassan. Cornelius! Spretter ballen Askersvei nå. Kommer de på venstre kante. Inn I midten. Ah, langt tå der ifra. Rønnevin var det. Nye serie, skal dere opplyse om at det står 1-1 her på Asker stadion mellom Scheid og Asker. Asker tok ledelsen og Scheid utlignet. Asker som har hatt et visst overtak I kampen. Scheid har kommet litt mer med I siste. Han fikk skåringen altså ved Henning Tønsborg Andresen som nå oppe I 4 mål. Treningskampene. Kaster Skogsrud. Dårlig adresse på den. Vanskelig kan spille seg ut. Scheid presser som vanlig høyt. Misser de. Hiksen går seg fast og får en innkasse. Dribbelsterk denne David Hiksen. Veldig trangt der på linja for Bilal. Prøvde å gå gjennom spillerne. Gå, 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 gå! Oppe I blikket!
Det skal være Scheisse innkast, ja. Andresen som skjøyt den igjen av spiller. Ridwan Essa tar kastet. Litt irriterende den der tribunekanten her. Lysgård tar frisparket. Håper å snøvle i stativet her, det ikke bra. Ja. Litt en skåring der, mens jeg håper å snøvle i videostativet. Det hadde ikke vært særlig dårlig. Bilal vinner en. Spiller over til Mustafa Hassan. Nesten der for Scheid til å gå opp ledelsen. Rangveit finner ingen å spille til det fremover, og må gi tilbake til keeper. Stafford var misfornøyd med den avvelsen. Nå ser det 42 minutter. 1-1 på Føyka. Nytt frispark til Asker. Asker som leder klart på frisparkstatistikken her. Kommer Scheid nå. Stafford. Kom seg Hiksen. Prøver å gå selv. Blir revet ned. Får ingenting. Hassan får hedda den ut til innkast på Asker. Igjen igjen, altså. Tar den. Ikke noe problem, og det nærmer seg pause her på Vaskerstadion. Fin spillevær. Kaldt er det, men det ikke noe problem. Det bare klær som betyr noe. Det finnes ikke dårlig klær, bare dårlig vær, helt omvendt. For Scheid. Siste spilleminutt i første omgang. Her blåser dommeren. 20 sekunder før tida, men greit nok. 1-1, og vi tar pause.
Ja, da vi tilbake igjen, og andre gang kan starte hvert øyeblikk. Klare. Scheide spiller høyre mot venstre denne gangen. Går rett I angrep. Stillingen 1-1 altså. Ball opp mot 13 pasker. Geir får beina den ut til Askerinkast. Har gått med en kaffe I bua der nede nå. Minner med det. Fikk varmen I kroppen igjen. Skjermet av Geie ut til 5-10. Kommer Asker. Presser, men de prøver seg på venstre kantet. Det skal være frispark for Scheid, det blir det ikke. Ut fra Al-Sami. Og da fortsetter vi som I første med Asker frispark. Et av de resulterte som flest har sett I 1-0 til Asker på et nydelig frittpark, og der kommer de gjennom og skårer etter en kjempetabbe I forsvaret til Scheid. Og da står det 2-1. Det var ikke noe heldig situasjon for seg det der. Det bra at dette en treningskamp. Ikke et heldig oppgjør med poengen I bildet. Så situasjonen står nå I hvert fall. Ja, nesten det Hassan. Nå det nesten. Til Stafford. Prøver Hiksen å presse seg igjennom, men klarer ikke det. Tilbake til Issa. Får med seg den, noe heldig. Legger inn. Hassan mister. Skjønne biter seg fast, men Aske får renset unna I første gang. Og det blir rask ringkast.
greier å kontrollere den inntil de skår. Opp mot Hassan, Stafford, nesten Andresen. Bydal. Stafford header tilbake. Geie får rensan en ut til Asker som kommer inn I feltet. Skal du gjøre tre nå? Spill Asker. Skuddet var til Alverten. Et sånn kampbilde som I første gang. Mye pent småspill av Asker, uten at de skaper de helt store sjansene. Men Folkeby holder det til en 2-1-ledelse. Etter tidlige 2-1-målet I begynnelsen andre gang. En gang med 3-1 om I midten. Her Det Sami. Hassan blir stoppet. Wait.
Myrdal fram til Andresen. Skal prøve å produsere en sjanse her da. Dårlig passning og Asker overtar. Skogsrud fikk ikke helt gå på det. Samme til Lysgård. Myrdal fram mot Stafford. Eller Hassan har det. Hassan mot Stafford. Brongved. Chipper til Stafford. Nesten, så han får tatt med den. Den går ut i Scheidingkast. Bytte på Scheid. Det var Bilal som gikk ut, og inn kom nummer 19. Det var Deni Hasanagic. Bak med Rongved. Innsvinger. Kommer tilbake igjen. Skutt, ja, det gjør han. Stor mulighet for Asker til å gå opp i treet. Men fikk ikke tatt av ryggsekken der. To en står det til Asker. Spilt 13.38 her på Askerstadion for eventuelle nye seere. Unødvendig frispark der, har kontroll på ballen, men mister den og lager et frispark til Asker på en farlig posisjon. Stafford som hedda den. Skogsrud.
Han skriver seg ikke. Har på seg to mann. Og Skogsrud la vel den gå til utspill, ja. Før de skår. Så får de flikker den videre til kjempemulighet for Hassan. Var helt igjennom. Da utlignet der Mustafa Hassan. Største sjanse der til Mustafa Hassan. Nydelig framspill og kunne bare klint den I nota forbi Askers keeper, men keeper redda. Dobbelbytte på Scheid, utgår alle sammen I. Nummer 26. Nå var det mange gutter her. Godoy kom I hvert fall inn. Nummer 26. Ta de senere. Bergersen har hvertfall kommet inn. Johannes Godoy. Mats Andersen, 26.
Her har vi Konoi. Andresen. Rungveld. Går selv ut til Essa. Som sender en overmål. Dårlig utnyttet der Schein. Det var kunne blitt et bra angrep. Stillingen etter Askers 2-1-skåring rett etter at andre gang hadde begynt. Dårlig passning der Andresen. Kommer Asker på en kontering. Skjær ubalanse. Brukbart skudd. Meter til side på mål. Kommer Ressa, hurtigtoget, ut til Bergersen som misser. Scheid må begynne helt på nytt. Hasnagic. Ressa. Scheid må holde ballen. Hasnagic igjen. Det et godt skudd, Hasnagic. Det dårlig passning. Over til Godoy, som ikke får den valen. Sleives ut. Så går han I feltet. Mister ballen. Hasanovic tilbake til Mats Andersen. Gøye. Aske bryter. Gøye igjen ut. Resten vinner den. Aske bryter tilbake. Får lagt inn. Ja. Kommer til et skudd, men... Vi noterer det som en halvsjanse.
Nesten fram til Boloi. Sandagic. Issa. Mister der omgred. Bryter Hasnager tilbake. Så biter seg fast. Godoy skal han skyte. Gjør det. Det et nytt bytte, og denne gangen det Asker sin tur. Hvem det som går ut og kommer inn, det vet ikke jeg. Jeg har inne spillliste fra Asker-laget. Brødsen hedder opp mot Stafford. Bra flikk videre der. Asker går nesten igjennom. En Scheids midtstopper og kaptein Mansour Geier får klarert den. Sjansefattig her nå på Føyka. Nytt frispark Asker. Ja, en kjempeskåring igjen. Nok et frispark som dundres I mål av Asker. Ja, det var fin. Og det står 3-1. Spilt 29-30. 3-1 til Asker. Og en kanonkule. Kampens andre frisparkmål fra Asker. Kommer Scheida. Spiller seg til en corner. Geie oppe I angrep, ser vi, etter corneren. Du kan det, bodyguard!
Bergersen går inn. Ja, putter han. Bergersen reduserer. Fin scoring. Innbytter Jonas Bergersen. Og det 3-2. Målrikt her på Asker stadion. 5 mål. 3 til Asker og 2 til Skeid. Kommer Asker igjen. Setter et innkast. Litt avbrudd I streamen her. Børganten. Men den går til utspill. Ja, 3-2 til Asker. Fortsatt muligheter for seg der til å både klare en uavgjort og dra inn seieren. Men da må de være mer effektive. Bergersen da, som skåret 2-3 målet. Oi, inn I feltet. Flav og Bab. Og da har vi Moji. Nye spilleren fra Hønefoss, nummer 8. Maurane Moji. Etter 7 minutter passeres. 3-2 til Asker. Og de kommer nesten igjennom. Vinner tilbake ballet. Fosser frem på venstrekanten. Bytte igjen. Det
oss for denne gangen. Det var et veldig kjent fjes. Og den spilleren der. Det helt kom på navnet hans. Jeg har dessverre ikke laget følgingen til Asker. Bare å beklage det for Askers supportere, de som kikker på. Inn i feltet. Park Asker der. Og små flater. Ganske spillerne. Skjær prøver å presse høyt, men blir løpende mellom når Asker setter igjen finspillet sitt. Godoy opp mot Stafford. I feltet. Og Asker må gi corner der. Litt panikk var det i Asker-forsvaret. Ikke så mange mann fra Scheid som kom løpende der. Til at det blir farlig. I strømmet. Scheid får... En utligningsgål har da, på kampen, passerer nå 40 minutter. Vent litt på en skadet Askerspiller, da kommer Hornhardt. Skudd ifra adressen. Holdt på å bli farlig. Bokser vinner tilbake og legger ut til Rongved, som... Sender den inn på direkten. Uten at det blir helt alt for farlig i Askers 16 meter. Sor hender ut. Geie. Nytt askebytte. Nummer 90, faktisk. Skal han innpå. Han lagt den inn. Kommer seg ikke forbi adressen, og Bergersen kan overta for seg. Snagic mister. Skjedde overtak. Godoy. Nesten frem til Stafford. Men Asker overtar. Finner hverandre fint der. Litt dårlig mottak. Scheid slipper med skrekken. Thank you.
passning der av Bergersen. Andre som må tilbake og hente. Det har du ikke tid til nå. Skal du få en utledning her. To minutter igjen av ordinær tid. Bergersen. Spiller frem Andresen. Inn I feltet, men uheldig dessverre for seg, så beines den ut av en askerspiller, og Scheid får tinkast. Gir vel et frispark til Asker? Nei. Det ser ut som dette skal ende med 3-2 til Asker. Scheid har ikke skapt all verden I den andre gangen. En scoring, men når de har tre I sekken så står det 3-2 til Asker. Prøver å finne Stafford og Godoy der fremme. Femte sekunder igjen av kampen. Jeg har lagt det litt på grunn av byttene, men... Da ender vi dette her med Askerseier. 3-2 sammen med Sefre som Scheid... Tappte for strømmen med I LSK-hallen tidligere I vinter. Åh, farlig skudd. Det var nesten 4-2 der. Skal dette være siste sjanse for seg til å pynte på tavla. Fin stikker der, Mordi. Over til Bergersen. Skogsrud, nydelig takling. Får innkast også, Scheid. Store protester fra... Nei. Det var raskere sitt innkast. Precis fastning där till Godoy. Skogsrud, fin finte. Godoy. Ja. Bra forsøk. Nå dette det siste som skjer da. Scheid corner. Spilt 47-50. Scheid får 3-3 her da. Vi får se. Rongved.
Alle mann I angrep. Bra corner. Ja. Det ble utligning det. Det ble utligning, og det var Mansour Gaye, ser ut til. 3-3. 3 minutter på overtid. Ja. Det vel like langt. Og da det ikke mye som skal legges til. Og da blåser dommeren. Og det var det siste som skjedde. 3-3 her på Føyka stadion mellom Asker og Skeid. Og vi takker for oss her fra Skeid TV-sending og ønsker alle våre seere en fortsatt hyggelig aften.